härligt på Åkvarn. Nej, stå den här. Stå den och hålla med sig i ljusa gasen på pumpen. Får du hålla den på den här då? Ja, check. Han får så pass mycket luft på en så han får farten. Jag håller den ute i en sekund. Det är fan. Det är illa. Det var en usedvanlig intressant take-off här då. Den där jävla barn vi har gjort. Ja, du har inte framrätt. Nu får jag nog. Spektakulärt! Ja, så mye for modningen jeg gjorde før i dag. Hva føler jeg flyger henne? Han skal få søge henne. Det var... Eject went wrong. Dette her er jo da en kopi av... Dette her er jo rett og slett Lockerbie. Ja. Dette her er... Se, kvater jeg. Det var usedvanlig interessant. Det var rett og slett... Hvor er motoren? Der. Batteriet kan spørre deg, eller? Dette var direkte hårete. Hva føler piloten? Nei, ingen kontakt. Hva føler broren til piloten? Ja, nei, jeg er stolt av han. Jeg synes han var fin. Hva synes tilskuerne? Spektakulær. Ja, han har senere hatt underholdning i dag også. Jeg synes du var ufin med borrelåsen min nå. Det var det. Borrelåsen, den er gitt. Han er jo en truk opp.